Jeg må si en ting her, det at det han har gjort mot sine offere er ikke greit i det hele tatt. Jeg har ikke lyst til å snakke med ham litt. Jeg stoler ikke på ham lenger. Han kom bare til å... Han kom bare til å ødelegge livet mitt, altså. Det er det Vasa. Jeg stoler ikke på ham lenger. Det er jo ikke heller. Nei, jeg gidder ikke. Da, hvis han tar fordi han har lyst til å snakke med det ekte Jahn Teigen, så får han bare ta selvmord og snakke av seg selv over himmelen.